Tenndalen har flotte og familievennlige løyper, så hvis du ønsker å ha med hele familien samlet på ski, så her en plass å anbefale. Bare en liten time med bil fra Røros finner du det svenske ski-eldoradoet Tenndalen, med flotte løyper uansett ferdighetsnivå. Området kjent for å være snørikt, og skianlegget har 12 skiheiser og 53 forskjellige løyper. Stadig flere nordmenn legger skiferien sin til vakre Tenndalen. Vi i Attacking Vikings har brukt Tenndalen og området rundt der i mye av vår oppkjøring mot World Cup-slalomåpningen i Levi. Skianlegget er typisk familievennlige bakker. Du har noen bratterheng som vi har utnyttet oss av i treningssammenheng, men stort sett litt sånn høyfjellsrasier. Overnattingsmulighetene er mange. Et populært valg for skiferie er Skilodge Tenndalen med sine 65 leiligheter. Du kan også bo på Brunkulland, da bor du flott og omtrent midt i skibakken. Eller på Murkland, som er et nybygget område med alle fasiliteter i nærheten. Tenndalen byr også på muligheter for shopping og hyggelige restaurantbesøk. Brunstaden ligger jo litt sånn ute i svenske ødemarken. Når du er i bakken eller i Funnsdalen, så er det sånn lite intimt, men du føler liksom at du er litt ute i naturen. Hvis du ønsker å stresse litt ned og reise en plass hvor tiden kanskje går litt saktere, så er Tenndalen en plass å oppsøke.